Da er jul og nyttår vel overstått. Vi har kommet oss rett på andre siden. Som jeg sa i den andre i julekalenderen, for dere som ikke har sett den, så ligger det masse julekalendervideoer. Så tenkte jeg vi skal lage et sett med videoer av gangen. Prøve å... Jeg skal ikke prøve, det sa jeg forrige gang, og jeg har så lett for å si prøve fordi jeg vil sikre meg selv. Vi skal lage én drink i uka. Og den første spriten vi tar for oss, det er hvit rom. Da tar vi en helt klassisk Bacardi. Jeg vet i kalenderen så laget vi i hvert fall mojitoen, og vi laget vel også en klassisk Cuba Libre eller en rom og cola. Her skal vi lage litt andre ting. Det vi kommer til å trenge for å lage alle 4-5 drinkene, jeg er ikke sikker på hvor mange som kommer enda. Og det her er the gist of it. Hvis det viser seg underveis at det blir noe nytt, så skal jeg lage en video som jeg slipper på mandag-tirsdagen før fredagen, så alle rekker å kjøpe, for de som har lyst til å være med. Så nå vet vi at de fire neste videoene kommer på Bacardi. Hver mandag-tirsdag så legger jeg ut en... Hver mandag-tirsdag før vi bytter sprittype, så legger jeg ut hvilke ingredienser vi trenger for å lage drinkene som kommer de fire neste ukene, for de som vil det. Og vil man ikke det, så er det jo kanskje bare gøy å se på. Det er ingen som vet. Det er samme rakkeren. Vi koser oss i hvert fall. Og det her er bare på gøy, og det er på det jeg kan og det jeg vet. Skal vi prøve å ha litt av en sånn fun fact på rommet sånn underveis? Prøv ikke å ødelegge det nå, men det vi i hvert fall trenger. Hallo, det vi i hvert fall trenger. Vi trenger rom, sukkerlake. Sukkerlaken lager jeg 1-1 i vekt, like mye sukker som vann. Koke opp. En liten teskje med sitronsyre. Få kjøpt i bakehyllene hvor som helst. Oppi når det koker, men samtidig. Da holder det nesten evig i kjøleskapet. Grenadin. Hvis du gidder å lage din egen grenadin, så gjør det, Dr. Dre. Hvis ikke, så kjøper du en sånn som jeg har gjort. Yes. Apelsin trenger vi til å pønte noe med, tror jeg, så det er ikke veldig viktig. Vi trenger lime, og vi trenger sitron. Jeg tenker at nå fremover så kommer jeg ikke til å si at vi trenger lime og sitron og sånne ting, for det... Vet du hva? Jeg gjør det. Jeg har så mye kontroll nå at det gjør vi. Yeah. Og så trenger vi en shaker. Akkurat denne runden her så tror jeg vi ikke trenger et røreglass, tror jeg. Men da rører du det bare i et annet glass. Det er kjempelett. Ikke noe problem. Da er vi klare til fredagen. Da gleder vi oss. Og så ses vi på fredagen. Heng med. Dette blir gøy.